altså da 1033 kamp da, i denne 3,8 liter sekseren. Pluss litt, og da det vel litt sånn, vet om det mel uten gass. Eller man bare dumper på gassen sånn på, at the end of the day, bare for å ha det ekstra moro. Skal ut mot Andreas Vå da, i sin Supra, som har altså et problem med bogging på linjen. Kjørt 12.20 som best. Mens Ida Strand også best i bakgrunnsklassen, men i en Og det klyver noe voldsomt. Ser kanskje ikke like vildt ut nå som det har gjort tidligere for Ida Strand. 60 halvveis. 9.41! 9.41! Det det råeste, det så liksom ikke ut som det var noe I det hele tatt.